etterrød, tilbake I Oslo, nydusja etter treninger I dag. I går var du på Lillehammer, hvordan synes du det gikk der oppe? Ja, det var en viktig seier for oss. Vi kjemper på som et lag, og det deilig å få med seg tre poeng hjem til Jordal. Det var alltid, alltid veldig bra lagseier av oss. Vi går opp til 2-0, dominerer Lillehammer, og så slipper vi dem inn igjennom på to kjappe mål, og så tar vi 3-2-ledelsen. Ja, det blir en del minutter der, og litt mye utvisninger og litt dårlig flyt I spillet egentlig, og da slipper vi inn to mål, og så setter vi også to bra 5-3 mål, og så blir vi bare enige med å kjempe på I tredje perioden, og da får vi et bra mål og tre viktige poeng. Når du legger pakken opp til Morten her, vet du at det Morten Ask som står og darmer opp, hva tenker du da? Hva som går gjennom? Nei, da vet jeg at den sitter, så det var deilig da. Så det en uke, men det bare to kamper denne uka her. Det Stjernen på torsdag og Stavanger på lørdag. Ja, det en tøff uke I vente. Det jo Stjernen som sett pigge ut, og Stavanger alltid å regne med, så vi prepper på fremover mot det. Stjernen leder serien opp til Lille. Stavanger slo stor av en ny Lille. Ja, det blir tøft, så det blir morsomt det, så vi bare lader opp til det nå. Hvordan lader dere opp? Nei, det jo først og fremst å trene bra nå frem til torsdag, og terpe på litt detaljer og alt det der, så skal vi nok klare å få to seire, eller det vi satser på. Vi tilbake I flytsonen? Ja, vi har vunnet to nå, så vi skal bare fortsette å ta med det bra, og så fikse på litt småting, så kan det nok bli enda bedre.